Gildadda-supporter! Ja, hei, det er Bjørte fra P3 som ringer. Hva var det? Ja, det er Bjørte Kjøsten fra P3. Jeg skal ikke ha noe, baba! Nei, det er ikke telefonsalg. Jeg ringer fra P3. No shit! Yeah, shit. Ja, nå skal du høre. What's up, B-boy? What's up til deg også, Egil? Du, jeg tror jeg har et nettverksproblem her. Tell me more, was it love at first sight? Agrees. Tell me more, did you put up a fight? Ja, veldig kult. Du, jeg har et lite problem. Jeg har fått ny bærbar PC på plassen min, og så vil ikke den koble seg til det trådløse nettverket. Men jeg har jo logget på med ansatt nummer og passord og alt. Move, ass. Mofo, Nuverino, ass. Altså, hvis alle i NRK skulle ringe datasupport like ofte som det du gjør, Kjøstis, så burde vi faen ha vært en 700-800.000 ansatte her nede. Eller liker du kanskje stemmen min, Lavaboy? Bjørtis! Ja, jeg må innrømme at jeg er litt småbetatt av deg, Egil. Det er jeg. Faen! Tror du det er homo, eller? Fy faen, ass. Skal jeg faen meg si til min nærmeste leder. Det er ikke lov å si at du er homo, ikke sant? Nei, Egil. Bare ro deg helt ned. Jeg skal love deg at jeg ikke er hypp på deg. Ja, det er faen meg bra, ass. Jeg digger mus, liksom. Mus i bøtter og spann. Faen, du er helt mental, ass, Kjøstis. Jeg beklager. Apropos mus, hva slags museproblem er det du sliter med, Nuverino? Jeg tror det jeg sier til deg. Jeg kommer ikke på det trådløse nettverket. Noob, ass. Og så trenger man virkelig ingen kvalifikasjoner whatsoever for å jobbe i den skrudde nisjekanalen du jobber i. Og så virker det som det er nok å ha en stemme. Og kjenner jeg NRK-rett, så har du vel fått jobb på rar, skurrete, irriterende, helt for jævlig dialektkvota, tenker jeg. Nei, jeg jobber i lokalradio i Stavanger, og så baller det på oss i det. Talk to the foot, cause the ass ain't listening. Faen, hvis jeg skulle vært kringkastingssjef, så skulle jeg faen meg ansatt våre råe folk i denne bedriften, ass. En av mine mange dritgode kompiser, og jeg har ganske mange venner for å si det på den måten, han heter Kenneth Abrahamsen. Han jobber som grafisk designer i Kanal 5. Han har blant annet laget grafikken til Studio 5 med Mina og Eli Hagen og Carita Beck mellom de råe kråkene der. Du har kanskje sett programmet? Nei. Nei, men uansett da, grafikken her er helt rå i hvert fall. Men uansett da, så er han den råeste kisen jeg kjenner. Da han var i militæret, så vasket han dassen på kaserna, ikke sant? Og like før inspeksjonen, så klinte han masse nougatje ned i dassen, ikke sant? Og da befalet kom for å inspisere, ikke sant? Så ble han clean forbanna, bare, hva faen er det da, liksom? Og Kenneth da, han bare stikker fingeren ned i dassen og bare snakker på fingeren og sier bare, jeg tror det er dritt! det er sånn han er da. Ja. Det høres ut som en morsom fyr, det. Men du, jeg ringer bare til noen andre, jeg. Slapp av kjøttet, jeg kommer oppe. Nei, ikke kom opp. Don't wait, fuck